Hei tid, så det atter her vi har nødvendig parti av Gjerstamal, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Leonon, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til henteparsten av Gjerstamal, og jeg får spille på hva de håndlikker av hjertet i det. Vi har vært jo i prøven om, og jeg skal begynne med Kolossbrand Trøy, og så færre et lite lekk i fyrra, Søyden Grønbra, kapitel 8, og så kanskje atter til Søyden Grønbra, kapitel 5, enten og begynnelsen til satte kapittel. Og det som jeg leser her, Kolossbrand Trøy, det det fra første vers. Tid opprørst for Kristus, så søker til som omanfor Her Kristus sitter vi høyre om gods. Tre etter tog som omanfor ikke etter tog som gjør ned. Det jo deg og lovtekker i fjalt vi Kristus og i gode. Da Kristus lov okkar åpenberast, skulle øsne tid åpenberast vi honom og i dord. Dei togina gjørsko limenar, siløse aurensko, kjerntarbrona, antatråan og havsjukene, som jo avgodaderskan, for dette kommer røye gods. Og jeg som levde til døsne av vår, ta et hatt og lovtekkere og uttøy, men nå skulle østene tid lette at jeg av alt sammen, frøyelsene, ønskap, ha skamlet oss av monetikkere, og likvise hver for gjøren, tid som jo har letet til kun ur, i noen gamle menneskene, vi verskontess, og letet til kun uihit nødja, som er ender nødja, til kunnskap, etter mynd hansara som skapte det. Det her ikke grist å gjøte, omskåren eller omskåren, fremmad, skutte, fralsor, træler, nøy, Kristus alt og i ødel. Lät jag kom som en utvald og høyløv og elska og gods og hjertans mysk og gødsko, emjugløyka spekfuri og lengt med og ombyrg hvert anna og fyrirgjev hvert øron om anker hever klæve med til ankron som Kristus fyrirgjev tikkon skulle øsne tid fyrirgjev. Jeg også om at det at jeg kanskje i fellesendingen har vært ui så spærende vi. Jeg færre hentet veien som jeg og Lise, og ikke hinveien som vi døsne løs. Men jeg kjenner Herren bedre enn jeg, og det som færre til, kommer ikke atter. Utan til av gode, og kan avrika til som tlansere, høyer og ære. Og jeg alltid ferdig, jeg vet hva Daniel sier om det Jo, det egentlig avhverst, og at han minner øyne nekk om settene parten av Efesos 4. Nekk av sånne her utsikten og genge atter. Ja. Og jeg husker om det her, han sier det til at det tid til oppreist Kristus, så det som omanfyrer her Kristus sitter vi høyre håndgods. Trai etter som omanfyrer, ikke etter som gjør den gjør. Og ofta hava vi hod til, og vi så avmarska, ja, at huksa opp etter at vi fær så øyla lengt oppa. Himmelen så øyla lengt vekka. Men verilegst at han jo faktisk beint tjåkon. Ja. Men man kan si at det i hesomføren som han mener vi, at det en annen dimensjon. Ja. Som kommer ur til avvia, og til avvia, som vi altså endeløst inn uja. Han tar seg om det i første kapitlet her, i Kolossebrevene.
Og her vi viser han okna, øyla klart her alltid, at han viser okon hvordan månen at tog gamla naturliga jørska, og så tog nutja himmelska evja løyvnån, som her, altså. Og han ønsker vi til å ha fært ut her og noa. Og så bruker han eisnes her myndene om at vi har lært okken ur, og vi har lært okken uja. Og han nevner den listan her vi alt det som hever vi til halslig gyrntner å gjøre. Og eisne at her vi vrei ilsen ønskap og så videre, ja. Og akkurat som i Efesbrevet 4, så kan man undrast av til dem at han sier, «Likv ikke kvars fri øron». Ja. Og han skriver det til tryggvande als mennesker. Han sier en ærestes, og det og det er jo faktisk ledja i Jema eisene, det i 4 Korint 5, halvtid av jeg skal lukka finne det fram, og her sier han at jeg skriver til tikkere braumen at det skulle ikke omgänga siløysingar. Hetta meint ikke vi siløysingar iver høver og i hesten heime, etter hinn i havesjuke og ransmenn og avgårda dorskarar, så sier han, så måtte tid jo fære ut ur heimnon. Og så sier han langt nirri at hver kjemmer mer vi at døma teg som utanfyr og vers 13, hinn utanfyr skal god døma. Hva en ønte ut fra tykken sjølven, altså. Her han en sjølvjustis her i samkomne, som vi ofta kan ska redan ringt via 4 dagar till kvar så mycket regner att man ska vara att han som sätter under på plassa. Men här har vi han var signad förrätt att vi kan alltid börja vi och själva. Det är att gå och undfotla vitt ja. Så är allt att det här som du läser öjligt avhavärst. Ja. Och han säger eisne tid ju dig. Ja. Og lovtikkere fjalt vi Kristus i gode. Og så næsta verset, ta i Kristus lov okkara åpenberast. Skulle eisen tid åpenberast vi honom utord. Og det jo forferdelig som han sier, ta i Kristus deg okkara åpenberast. Men ta i Kristus lov okkara, og vi deg vi Kristus er fire at være ui som nutja lovnen som Kristus sjálfur. Jeg også om det manet det ikke. Hitt en person som ikke sier han kvar. Og han altså det er lukket som du sa han i anlitt noen og hvordan lever han var. Det er bare hittet med. Ja. Og han mynte meg av noen ting som jeg har sagt visse. Jeg har glemt det. Men han har ikke glemt det. Og han sier, før var det noe rettelig avgengende, sier han. Så stortleikere han. Jeg sier, hva er det her? Ja, du får på en plassasjen her. Spørte meg om jeg var en tryggvante og alt det der. Og jeg helt at jeg var en tryggvante, men du ikke livet at tryggvante løyve, sier han. Jeg sier, altså, du tror ikke livet at tryggvante løyve. Nei, sier han til. Han viser seg alltid som hittir, nei. Agrutnare, altså. Jeg får med å være. Og i det gamle, han. Og så sier vi igjen, og jeg er du ikke Jesus? Jo, det er ikke hver Jesus, sier han. Ja, men alltid så ikke at var det også, det er trøst av Jesus. Ja, altså. Det er veldig helt det, men det er dette som forer, han. Og så prater vi sammen, men så sier han ved meg at medan vi tar seg innanfor, så sier du bare ved meg at tror du er Jesus, så også om det at du tror på han. Til tryggven, og så nevnte jeg at her i 17 til målsbrev, tryggven som først bor i mammatøyne, og ammatøyne, mammatøyne, og så det viser sier Paulus at hun bor ut der vi. Så lenge for Paulus. Og sånn at
Jag för kan och hitta och vita och så framvis, men han minnes disse tarene som till måls hej. Och han blev gripen av det till att han var vunnen av Kristus. Akkurat som mamma var, och mamma var, och nu han. Ja. Akkurat, ja. Hur ska det inte vara samma vid här? Vi sa oss lära om det och så. Vi tattade om mätare jag gått samman, han tog man vid år samman. Det må jag säga. Först, ja. Ja, det är akkurat. Det är att hvordan hjelper til øynene som kanskje langt er mest hvordan den kvann er langst. Og nå så ikke det, sier han. Det er akkurat som at han vant seg virkelig å få sikning. Men hvordan skulle det han stå? Ja, det er akkurat det. Altså, ta jo vidt lesa, jeg ser tingen til Paul Sundlunds øysene kapittel og nere, Ja. så kan det virka øyelig kvasta, og for så vidt er det eisen til, men det er ikke utan vågn, det er ikke vågnarlest. Tvers imot det, han bare forklarer okken, og dette er galtande bare for Paul og Kjolvan, for okken, for hvert eneste menneske, og nu husker om de som kommet til trykva Jesus, som han sier, at det tid til oppreist ved Kristus, de som har tid imot Jesus trykva, og det kan så være mer eller mindre tilvita, at det er som han det her samrådene er avdukere, men han viser bare også at det gamle det hever alt dette negativa vissar, som så skægelig for dere selv, ja. Og for andre eisene til dømes til han sier at vreielsen i ønske av ha, og skamle tås og alt det, ja. Altså, det blir så negativt, men det er det som bor i akkurat naturliga mennesker. Akkurat. Og så kan man självande og så hvis man kjøver friere enn det, så kan man røyne å dressere det, altså dreie det opp. Akkurat. Og kua det, og røyne halte det, altså skak og mat ved loven og reglegjeren, og politiet sørste enda og så hvert, og domsvalgte. Ja. Men han viser også at det er et liv giv i okken, som vi er atle til å tro etter livet, ja. Nettopp, ja. Som til sikning bare for okken og for åndere. Nettopp. Og hver og hvor lengt vi er kommet alene hver ser, ja, jeg nesten påstand at det reker om en annen. Men tog jeg nok meg selv, og det hever en og hver. Men vi kunne alltid tenke seg her årene som stand i skriftene, og deile det i middel noen, utenfor døming. Ja, akkurat. Fullkomlig, at det er for unga ved, det er det ringeste. Det er for dømingene. Så kom han inn av et her som vi tatt og nevnt nå, her i sending. Ja. Og han sier at jeg omkant til hos om at, sier han, som de tås av om, og nå tar seg det over 17. Korintbrev 5, enden av 15. kapittel. Da han sier at her kjenner vi til omkant etter holden. Om vi så har kjent Kristus etter holden, kjenner vi det nå ikke langt så. Om det er Kristus han ikke skapninger, et gamle fjære til vår nå. Alt det fra gode, som vi Kristus er samt i oss vi seg selv. Gav og kontene så satt der inne. Til Kristus er samt i god, det er særlig at det her, heime vi seg selv, som han sier. Og seg selv, og tilråkene tar, men ikke sinter tar det. Han er omkant ved der, også om alt. Omkant lista. Tilråknet han ikke sinter tar det, og han er jo lagt ned i rojokken og satt der inne. Det er øyelig størst. Ja. Så han er gjørst da. Og tar ikke lagt ned og tar hekt noen samvisk. Så han sier det, og i Hebreabran 8 og her vers, omstans for ikke vet la. At samvisk okkara var rønt og ble vunnen, sa Kristus. Ja. Det han døg for oss. I Hebreabran, ja. Ja. Og så kom han inn og et her, at og Kristus samt god heime ved seg selv, og tilråkner tar imot ikke sinter torra,
og han har lagt ner oi okkon og sattaren der. Og vi ta sente på i stær Kristus, som det er god i amen til vi okkon. Vi blir jo i stær Kristus. Vi satt vi god. Han som kjente ikke synd, gjør det han til synd for okkon, altså god. For at vi til hånden skulle være rettvis og godt. Og han var så hot ikke nervøs ned. Det var ånga til oss for seg. Nei. Det er for ikke mennesker har tapt. Så det er synda. Så det er finnes. Er sant? Ja. God, altså Kristus samte deg i for gode, og i sin deg opprør. Ja. Ja, det er så helt anstandende, altså. Det er, jeg hadde sørste sendingen nevnt det her, at, som kanskje kan være ikke sjokkerende å høre, men det er ikke nøyet til noen mennesker at bia om fyrtje. Nei. Det er ikke vært av min tøynbøn, som er ironer tåre. Det var blåa som frelsade kanna. Ja, akkurat. Og til her det ligger at Gud hever gjørst dette, og han hever serverat det. Ja. Og det er om ikke akkurat som kjente på i stedet Kristus, at servera henta sannleikan Akkurat. fire mennesker. Ja. Tog at de eier det, lukka vel som vidt. Ja, lukka vel, Ja. Og det er, som han sier, da han sier at det er kjenner vi ångan er tralt. Om vi svarer kjenner Kristus er tralt, og kjenner han slång så. Hvordan kjenner vi Kristus? Og i okra hjärsta. Ja. Han er her ved så en antan. Og det stendte på en løs i Rombraun 5 og vers 5. At vevnen gjør og ikke til skammer til kærlighet og gods uttalt til å gjøre noe. Vi har det antan som giver noe ned. Ja. Altså, på en av veien som vi trykker på han, så er vi det. Så er han her. Ja, det er kanskje ikke ofte langer, men jo, det kommer nok fyrst atverk at bilar som kommer opp i årene, at så fer motoren, men bilen kan være funnet for tannskilt, men han kører noen vev i noen motorer, eller motorer som ikke virker, og så skifter man motoren for å få bilen å køre, og det er en øyla veik mynd på at det som heter Løyve i Kristus gjør, det er en lutje løyvsmotorer som vil installere i okkon, og i stedet for den gamla som ikke kan brukes til noe som helst til at til det godomlige eller til det andalige. Nei, slett ikke. Og han er lyskraften fast bæra i jøknen Kristus i okkon. Og tog ja. Øysene tar det først. Her fra 5. kapittel i Satta, Satta Grintbrev, ja. Da sier han, som tar i arbeid, så han vet ikke om. Amen er vi ikke om til øysene. At det må ikke være et lunsje, så jeg tittet at det ikke mot nøyegods. Altså, det er at jeg kommer ut til nøyegods. Er det underfullt? Altså, det er bare så å møte det størst. At jeg kommer ut til nøyegods. Hvor skal det være så ringt? Det tror vi vite at fortsatt er her. Vi ser noen avbrøstlene. Ja. Og så sier han her på en av veien på et attene at han sier jo altså god at tar det tog mer toknægest bøn har det til og frelsedegen kommer til hjelper. Ja, nå er leilig tog. Nå er frelsedegen. Ja. Og videre han kan ha låst og til at tjenesten skal ikke være last. Altså, vi standa så løs i skuld til på en annan. Altså, vi har ånka skuld som tryggvande, utan jeg elskar på en annan. Jeg vil gå i på en annan. Lykka mykje om det er kom det jo fra deg at løyve etter at deg ikke er. Så er kærløyken så neivor som anpå at det kjenner at vi elskar deg. Kristi kærleik, ja. Jeg hadde nok interessant det her første verset her i satte kapitlet. At han alt det underfulla som vi lås i åren,
så sier han som tar og arbeider sammen med tikkun, amina vi tikkun til eisne, at det må ikke være til åndsje, styrt av tidlig mot nøye gods, og så fer han beint inn og forklare hva nøye ganger ut på, og til neste versen at han sier jo at herre tog som toknes bønhård til, og frelsedagen kom til hjelper. Ja, nu lealig tog, nu frelsedaverne, men det som han vil sia, og pronalia, at han nøyen som tidsen måter, hon atla til å bli virksom, og på at han måten som han nevnt, bare fra man undan, vi har sendt på i sted Kristus her, og det bare en einfalde oppgaven, jeg sier vi mennesker at ja, men du så hjertelig velkommen til god, og du kan bare bytte vi han. Han tekner synd, han hever tidjene, han sier det bare fra undan. Han tilråkner ikke hjemme noen synd til å langer, så det ordna. Det vekk. Ja, det vekk. Så kom bare og bytte vi tog som svansen som du føler at du hever og bærer på. Og satt det til at vera setter gjør det skuldafri. Ja. Altså, jeg skjønner. Tog til kjenslan, man ofta mørker til mennesker som jeg kjenner at ikke måtte jeg se det til. Det for godt, altså. Det for nevnt. Ja. Jeg har vært så, og så, altså. Men det kan ikke gjøre at ikke jeg går til tilråkene til her sintertøyene. Hvis det er, så er det forferdelig. Ja. Og tar man så også om det, at etter å være skuldafrøyer, men så vil jeg gjøre det til en andal av mange millionærer. Vi ser skikkningene som ligger ui etterlest ned, og som konkret i verlegene. Ordentlig. Vi hele andan det konkret inn i okra liv. Akkurat, ja. Det bare så omettelig størst. Ja. Han sier at vi til rann kan ha et last ut, for at tjenesten skal ikke være en last. Nå gjør det prekker ut dere som tjener gods, vi miklom tåle, vi trångt og nei, vi enkjøst, under slaven, vi fengelse, vi opprøster, vi møye, nattavøk, og vi fast, og vi regnløyka. Etter vi regnløyka, vi kunnskapet, vi lengt med, vi meldløyka, så heilig ant, og vi heilig antan, vi kærløyka som ikke bestått. Vi sannløysvåre, vi kraftgods, vi rattløysvåpen og bæg til alle på det berg, og jeg og vann og i ringen våre og gaven våre, som vittløyere, sier han, og til sannvåreier, som avkjenter og til velkjenter, som tar i dodja, og vi livet av en, som tar i være tikteier, men vite, men tau ikke driftner, og så framvis. Ja. Helt framvis ner, og i tar var en fakt. Det var bare fakta, så var det bare å være sikkvande ta. Særlig er satt hjemme og sånn. Ja, han lyser vi ned åren til som han begynner å si at nøyen ikke til åndsjes i hans liv, ja. Nei. Han har en lukkende liste om ærestes eisene. Ja. Og det det som nøyen kan få mennesker til. Det ikke annet som kan få mennesker til at det og at det blir frukt. Ja. At det var signa mennesker. Og det tror han gjør det. For at signingen skal komme ut da. Da sier han også i Rombraun 5 og vers 8 og 2, ja. Jeg har rett og slett at vi kvar vi til noen frivillig god, vi har akkurat Jesus Krist. Og vi honom har vi til trunne atgång til det som var som vi stand på i. Altså. Ja. Det ingen av oss som ikke tarvar det har atgång til nøyen. Så vi det altså at kvile i nøyene nok det eneste som færre å kunne være vereløyken. Vereløyken er alltid som et øye å være. Så skal det for mer da. Ja. Ja, vi suttjar en dømne fra lærersveien og ta i apostelsøvnet, det var teknet til forhøyre. Og der hadde jo finnet for på fri å tale og lære just navnet, men der sier vi kunne ikke lade være vi å tale om det som vi da ser og hørst. Akkurat, ja. Og til her og i, altså, han innskjer okken,
Jag visste att ha teacher i måte sån ene som vi har sån overflow att ja men vi kunde inte låta vara vi att jag fortäljer ören om det här. Ja. Här kommer också in att det är att vi rälsar kan ha trångt någon vi alltså. Ja. Inte det. Jag visste bara fra att loja trångt det. Vi tror att rälsar kan ha trångt någon vi vet att trångt vi ska tål. Och då tål vi ska rönt sinne. Vi rönt av sinne vi ska vävna. Ja. Och så kommer det här vävnekist skammar till kallar godse. Uttalt vi gjort några. Ja. Eller verkost. Ja. Ja, det som är det. Ja. Jag kommer också om är kongabok tjej. Ja. Ta och i nejen vers och ila stor här och i Samaria. Det ständer du tar vara kringsett av en främmande herre. Och nejen vers och vers och öjlig alltså te ja, jag vet inte hur jag lyser det här, men det lyser faktiskt tillstanden tja akkon ta vid under den här herravelten av myskrenona som bara Jesus kan ge okkorna. Og neien så helt øylig, altså. Og der stendur her at Jesus har til endan kostet seklar av silvere, og fjøringen av kapp av dueskattene 5 seklar av silvere, ja. Så står det neien, men Elisa, han høyrer om neiene, så taler han i navnet Herrens, så han sier, men Elisa sier, høyre år Herrens, så sier Herren, om hesa tøyne morgen skal en sea av fyn og mjøle fås vi 1 sekel, og tver sier av bygg for 1 sekel og i Porste Samaria. Ta høvesmævren stia i kongen vi håndsyn til åra og sværa i godsmann, om så Herren gjør luker av himmelen, kunne slukt ikke på til. Og profeten sværer at du skal få at jeg suttje av den egne eion, men ikke få ete av du. Og så kommer søvan her, at utanfor bøypostere var det 4 spedalske menn. Og det gjør det så til at jeg kunne ikke være inne i stenen her. Det er helt hver vi annan, at hvor skulle vi være sittende her inntil vi dødja. Tekar vi til råd fra inne i bøyen, så er jo hungersnei i bøyen, og vi dødja her. Og være vi sittende her, så dødja vi eisene. Kommer til å lete dere fære iver og tilhalt aramera, altså det var en herren som hei kringsett. Lete til dere liva, så liva vi, og drepa til dere, så dødja vi. Altså det var, her var ikke annet gjøre. Det reiste så og tog skuimingsene leiene iver og tilhalt aramera, men da det kom et tilhalt aramera, såst ikke menneske her, til herren hei lete aramera herren hørst olje av hesten og vagnen, olje av ståren herre, og det sagt hver vi annan, det visst at Israels konger hev leia hetitta konger og Egyptalands konger mot okkona herre åkon. Det var til loppner av sted, og hadde flytt i skuimingsene. Kjøltenon, hestenon og eslenon var der gjengene fra, tilhaltenon og øtlon i hervær, og var flyttet fra bjerga løyvenon, og nå kommer hese her spedalske. Tein og hinne spedalske kom av tilhaltenon, for der inne i etter ytsta kjalti, og finnes at ete og drekka, tog silver og gull og klæje her, og for av sted og fjalte det, så han kom der atter for inn i et annet kjalt, tog det i hervær, og for av sted og fjalte det. Men, nå satt det hver vi annan. Hette ikke beint som vi ber og ned. Vi har i det glede på å bære. Tia vi tei bort inntil lysingen morgen, så dreier vi skilt om man iver okkon. Kommer til nå, let okkon fær inn og sia fra hæson og i kongshøtlene, der kom så og røpte til vaktene vi bøyposter og bor dem nese på. Vi kom i tilhalt aramera, men her var kvørste sås etter hørtes menneska, men hestene og eslen stod i kjøret, og kjøltene var årørt. Og dette brøtte så fullkomlig tilstanden, og i bøyen og Samaria her, og det var bjerga ur neien her. Ja. Men akkurat dette her, jeg husker om at her, Paulus sier, let ikke være til åndsjes, at det er tid mot nøye gods, og så har jeg 4 menner her, hette nøye gods, åpenbæra for timen, og på den fysiske måten her, men vel ikke det samme. Ja. At vi må bære så glede på en vujer, ja.
Vi må få atter til folk som nei, og fortelle dem, ja, men vi bjergeier, og tider bjergeier, ja. Så tjekk det ut som godsmæren sier. Ja, så tjekk det ut som godsmæren sier, og hinn høvsmæren, han fikk så ikke av oss ned, tog at jeg ble sånn tråkan av sånn her, at han datt av muren og døye. Ja, så, men det så en annan part av søvnene, som kanskje ikke vi kommer akkurat hæson, men det at her, først så mettet der seg her, og få alt det gode her, og så vakna der. Ja, men, andre har bruk for Jesus. Ja. Ja. At det en samtale. En god mynd. At en god mynd, alt. Ja, at det en samtale mynd. Ja. At det sånn ene maten som det kan handlas på, men du nevnte her om Timotheus, ja. Om ta maten hver vi først omman, og så mamman, og så Timotheus, Det er så omvetlig vakkert. Ja. Så vi skulle kanskje nevne syndrom til han, og syndrotjert. Då jag kapitel 1 i kär som enda i. Nej. Ja. Och han kommer här till han stafest att det här jag kanske läsa några verser här. Kärta. Paulus vi vilja Guds apostel Kristi Jesus till kunja lyfti Louis och Kristi Jesus till Timoteus älskar jag baden mot. Nøye, miskun, frigjør fra gode feir, altså det sier alt godt, og Kristi Jesus i Herre okkara. Takkje gode som en så forfedrar moiner, tjene og i gåar samvisker. Tog utan uihald minnes det til i bønemoiner nått og det, fotler av troen etter suttja til, ta i minnes tar tøyne, for at jeg kan være fyllt og vi glede, og så nevner han dette, tog det mindre om trunna som utar der, og som først bor i Lovis ommetøyne og i Eunike Mauertøyne, trygg som ikke bært eite. Jeg viser i at hon bor ut her vi, og så kommer han til å si at her, tog minne til å, at du kveitjer atter til nøye gavegods som ut her vi avlegging handa moina. Tog god gav og ikke anda måtløses, men anda kraftar, kærleika og siprøyes. Skammast du ikke vi vittnesboren om Herre okkar, etter vi med fenka hansara med loj ilt vi evangelien og kraft Guds som frelst i okkon og kalla i okkon vi heilun kalla. Ikke etter versken okkara, men etter tog som han sjálfur har sett seg fire og etter nøyene som okkon var given av Kristi Jesus fra evig tøyen, men nu vår åpenber, vi åpenbering frelsara okkara Jesus Krist, han som gjør det deian til åndsjes, og vi evangelien for det fremme ljøse liv og for gønnsleika. Så det så størst. Altså, ta vi hoksa, etter den fysiska neien svångten til, og det øylet, men ta så hoksa om all de mennesker som heva det på tannmatan godt, heva nok til alt til lika med, men innan noi en nei, som ikke i sin heime kan metta, eller grua, eller løysa. Og til det som han som bor her og ber Timotheus om at kveitje opp at rysere. Ja. For jeg får det ut til ånder. Det da. Ja. Jeg minnes jeg tar jo at jeg vakte med at jeg akkurat det samme som man og mamman og så sjálvor. Det veldig størst og i mun og løyve. Og så det eldst og i samkomne. Hvordan det råkna vi, akkurat som Paulus i Timotheus. At det råkna vi at jeg får være det som Herre vil ha meg å være. Hvordan det vakte meg opp. Og det ikke alltid vært så klart for meg, men særlig nå i alderdommen det kommer, så nå. Nå tog jeg kvila likanlig, ja. Jeg klarer ikke å gjøre noe, som jeg gjør det før. Ja. Nei. Og så kommer det vi i sånn her. Iktos og spør om jeg også vil være her. Vet at vi er lint i nekvara. Altså, jeg må bare si at ja. At det bare litt med borsjord.
Det är så öliga viktigt att ta och man är i en sån tjänst. Att inte vara pojren vi är båda till som kan göra att människor vill locka liv i en sån liv. Ja. Det är det som är det. Det är ett enastandant i huvudet. Alltså. Ja, helt enastandant. Alltså. Det är mest jöjsna människor som lustar. Det är negativt lust på natterna. Alltså, och det man så att vara att det har sent om natten och det har varit du själv. Gustav sent. Ja, jag minns inte så ölla länge sedan jag så vi en äldre man alltså han är om det 90 där. Ja. Och för några fauna sedan till ja så var han inte med va. Och så tog sig han om konna chassar att hon hejer avtale vian att han skulle vädja om natterna för hon kunde fara upp och hitta iktos. Nej vi bara var det. Ja. Det är helt väl fint sagt. Ja, det är visst, ja. Men det är så nekvar händingar i livet, och det minns jag kan vara grävar. Och jag talar i ösnen själva här. Och så kom jag ut av grövarna. Så såg jag till att banten här ute, ja. Att han är här och jag visste det att konan så över affären. Och i minnes gav jag evangeliet för att fylla honom. Det måtte jag evangeliet, han säger han för att fylla honom. Vi tar att ha haft något snäck vid bandafällan. Och så fyllde jag konnen. Ja, konnen. Ja. Ja. Och så säger vi han att jag kan säga att det inte han nu i konnen är kär här. Och han får gråta. Han klarar inte att svära. Och han får en rumt. Och så visste jag inte mer alltså. Jag tänkte bara att det var misslycka och mer. Tänkte jag bara. Men han får börja löjtlös. Och han skriver brev till den mannen som talar till jag kan förklara. Han kände mig inte namn. Nej. Och så förklarar han om vissa konna. Och jag alltid det värsta att ändra det. Att hon gjorde åkara hem till en himmel. Vid 5 år. Och nu hon är färden hem till himmels. Så det enaste mer lunches efter det är att komma här som hon är. Otroligt alltså. Och jag visste inte att han skrev den. Men så var också i skalan och i Laxvik. Och i tog släkten och här kom dotteren. Ja, eller vi. Dotter ansvara. Ja. Och hon kom på in till mig och säger till jag. Att det var ett brev från pappa. Jag vet att du vet det. Du talar ju till jag kan förklara. Jag säger tack jag. Tack rör tänkte jag. Bara på en ja. Och så säger jag att du kan sända mig ett brev. Ja, jag skulle kopiera det till. Det vill jag släppa på det. Ja. Och så får jag ett brev till. Och så får allt igång alltså. Sonen som var bönt i och körde en buss. Han blev sjuk och kräft. Ja. Och så lägger Herren av hjärtat med här att du måste få vust honom detta brev. Sån, han är inte kätt. Han är inte kätt utan hentan dötter. Och så kommer han och lite alla sjukhus någon. Och är frattet där. Och så färdig jag visan. Och så färdig jag vänom in till han sådana som var blivit vante att han är lyckas som finns till det. Ja. Ja. Och så spyr han om han är lyse bra frappan. Och han säger nej. Jag ser ut att det så jag tar ut den gärna så. Och så färdig jag bara att i bilen att bra och ber in till han. Så sitter vi bara där och så har jag en bön. Till han var lagt inlagt där.
Han säger vem jag kommer hem med det. Jag säger, men jag har alltid affärer bara så var det, vet jag. Och så färdig så var det. Och jag kom in och talterna och jag spelade en sjukhussyster om Daniel. Och så löjer honom till en annan Daniel. Och det var östne. Och hjärtan så hade han, det mest gick gott. Så med han jag satt och bär vid honom. Så kom sjukhussysten i natter. Och säger bara om skilta att hon är lagt med skaft. Men jag säger bara vid honom. Gå an. Du lagt mig inte skaft. Du lagt mig rätt. Men du visste bara själv. Ja, han var inne här som samlade oss det var uppe igen. Ja. Och pjallslavan ett land. Och så färgen till han. Och han nikker, det är nog första ferie och han ser mig, ja. Ja, till han är väl i Amerika. För jag vet vad han skulle bli friskare, men det gick inte. Och så säger vi han att det är bara komma för att visa att det är brev från pappa som jag fick från sista tiden, ja. Så rättade jag om brevet. Men jag som har rätt om brevet så bekänner det att vara folk runt om mig. Ja. Först kom en helt unga drankor som jag kände väl. Och bär för i honom och ösnet till han för sitt lavissar. Och så kom en annan äldre med och klagsvåg. Och som jag ösnet i arbetet sa han. Och så bär för i honom. Ja. Och allt det här upplever det som är avren som jag kommer vid. Ja. Och så med han i byggefyr i honom. Så mest jag en kvinna här. Tog hon och enka i. Och henne kände jag som hon bor här i grannlandet också. Och hon säger vi med Pelka och kom och visade med Arnto först. Allt det hände. Ja, i sen. Allt hände, kan man gott säga så. Ja. Akkurat som om det var att nu säger jag att av mannen. Han pura brötter. Alltså. Han säger med, han är väl nog skeptisk. Att du var välkommen att visa med. Ja. Och det är ju januarman som är visan. Ja. Jag första visan i februari. Och han var en spandröjmat. Och så färdig efter mars. Han var en spandlör. Och så färdig efter och i april. Och ta är konan in. Och hon säger att han täcker sig möte. Visan. Det är ju särskilt. Vi blev han tog mot visan. Så säger han. Så säger det, hon visste inte om det är vid visan eller annat. Så sitter vi igen att det är visan av sjukhusnån. Och jag är visan här i hemmen känner med någon vätlarbergs. Och tog han bara sitta vi igen att det är. Så vi känner inte vid så är det också nu. Så passar vi på oss. Men hej då har det öppet här uppe. Kammaren och där ute och det var en underfotler. Åpenbering och Herren gammal och att han kan. Och han säger att min bästa vänner, säger han, är en baptist. Jag säger att det är så. Det är inte så stor antydning till att min bästa vänner är Jesus Kristus. Och det är så gott att han där finns färdigt. Ja. Så jag lever mig bara innan sångerna. Det är människor som konan. Så att jag lite och bär samman vid honom. Och jag vill inte gå löt samman igen. Och han tar ju i mig man. Första hus i Malai. Och i mig man att jag har. I Malai ett akkurat har jag lyckats som. Att Herren säger mig att du ska färra. Du ska färra att vara vitlig göra för den.
Ja, honom. Og du skal ikke alt atter. Og jeg ringte så til presten i Kvøyvøk. Og myntlig ble vel møttet. Og så det var gammel nå, men jeg vil ikke her til jeg skal Vestmanna til en gjeraffær. Og så det at han svøyner, han som svøyner, som vil presse i havn. Herre. Ja. Og ringte til han. Så ringte jeg til han, og det var gammel nå. At jeg skulle si han og klart. Han visste jo om det. Og så skulle jeg bare stand her. Vi tenkte når inn i kyrkene til han kom. Det sin draren. Ja. Så det var omvettelig reaksjon på at jeg har sagt, så det lest brev for dem, og alt det der. Og fikk alt sagt, som det var. Vi minnes bare han sjålen som var sånn kjørstam år. Det var ikke man lever enn. Han som hei kjipas min han ta. Han kom med møte med her. Det var så gjerne folk ut, og det var veldig godt vevor. Så han tog ut for rommet, ja. Ja. At liv og igjen sorg. Ja. Jeg visste ikke ordentlig om jeg skulle fortelle det, men det sånn jeg som vet det. Ja. Så jeg har alltid ikke det noe Nei. Jeg hadde en for lenge siden hørt eisen over inn i Atøy. Ja. Om ikke så grundig som nå. Ja, det er grybant. Ja, det er helt visst. Du legger merke til det. Det er ikke jeg som finner jo på han. Nei, nettopp. Det er han som... Ja. Men man kan si hiver på at nei, det er ikke vet lunches. Nei, akkurat. Det ser man. Ja. Det er, ja. Men det er så at det er løyve som kommet og giv okken vi til fullgjørt av versen av Golgata. Akkurat, ja. Og vi oppreisen og himmelfer og at hele anden er kommet. Han sier jo en sant i mørkskudistan at han la inn i Guds hjärta som Jesus kjøpte med her. Og så sier han at hvor størst han er kjøpt. Ja. Da det er hans miskursvarskta og krossen han bär. Grunden til han. Bytje. Nu allt mot alle da ved krossen. Fjalt og litt. Hun stormer brusa med. Så känslan här som han synger om ösnen. Det kan se här som kunde vara gavar men det kan också vara. Teater då. Ja, vi är ju människor på allt alltså. Ja. Så man blir säga på gott och ilt men det är så akkurat det vi att vi har finns det gåva. Det är så vi vara edge till att tro efter och leva i ja. Axel skal det säga. Han var en av dem som var så medlägga om med och jag taftarna. Han säger att vi är glada för det att det är så näck som kommer fälta i färg. Så vi vet inte vad röjt de är ut. Det är det sista samma vi har som personer som är färre. Og jeg har omkring langt at det. Nei. Han tatt jeg som eldre med over, han ble nok lykket gammel som jeg nere i alltid. Og han ble ikke en gå gjennom kolen i rassjakka, og så så sier han, en trøtje, og så en viskomboksene. Og han stemte da i noen Nye Testamentet og Nytestamentet. Ja. Og han jo bøylaten. Ja. Han som var bøylaten. Ja. Alltid det. Altså, fyta bløy så, det vet jeg ikke, men det metallet som det taler til bøylaten. Ja. Det så ikke han og noen Nye Testamentet. Ja. Ja. Det sier det er noe særligt. Ja, helt særligt. Ja. Altså. Ja.
Ja. Ja. Det är att vara en väldigt skärre så allt vi samla. Som man säger här, Ja. att han ska ju samla allt till ett. Ja. Det som i himlen är det som gör den är. Jag helt inte det. Jo. Ja. Han som i upprundet har skapat allt. Ja. Og har skapt okkon. Og i bøylade søgnen. Blåst lys andan og i okkon. Og så halte mynden ble så øyla gå atter her, ta les om det første kvitsen, at ta var som overfor stormer i Brestråa. Det var ta i herren blåste lys, at han nødja lys andan inn i samkomsøyne, eller kyrkjesøyne. Ja, han gjør ikke skrøft. Nei. Det är visst. Det är helt visst, ja. Men så är det hit att som Paulus minner om att allt är djävult. Nej, ja. Ja. Inte tröttast av att göra goa. Nej, netto, ja. Nej. Ja. Jag har alltid själv varit att det är runt och folk, alltså. Giftes vid samma det, ja? Nej, tid giftes 14 dagar Arnvid. Ja, nej. Ja. 14. Ja. Ja. 2 gånger. Ja, vi kommer här till Felax. Ja. Ja. Ja, helt visst. Da man så spyr han da spørne ikke hver fer tøyen, Ja. Så sier jeg hekket badnabadnen. Ja. Ja. Johannes kom till tar vi Arne förut en dag så kom han till han över där jag var kontoret lags. Ja. Och han är född i Fors. Så vi så räknar härifrån och fram till 60 så. Så är det inte något till Goldbrett. Nej. Det är just vid då i tjej och 88. Ja. Tid 6. april 88 och vi då i maj 88. Ja. Ja. Vi har känslengt Arne men det är inte något samband akkurat då. Nej, inte det. Nej. Det kom så ta för 20 år sedan. Ja. Ja, det må jeg takke deg for det, at du gavst ikke for du faktisk. Jag hade vi må bara toucha det långt upp efter tror att alltså jag kände bara så starkt av mig att det är näka som Herren vill. Ja. Det var inte bara måste inte så sådant ja. Det var näka som pressar innanifrån. Ja, det har skilt ja. Ja. Och det är så att det här nöje som han gör och vi det ju kallat till att få nöjen att brejas ut till en flera, ja. Det är också kall chocken ötlorna. Stor tror jag. Ja. Det han har just allt först. Allivot. Ja. Ja. Man just allt klart så att en och kvar kan ta emot då, ja. Ja. Herre, tack för det. Tack för det, Herre, att vi kommer åter ha varit här i det. Tack för Anjo. Tack för henne domnaskap, Herre, och sikten styrkan. Henne man, henne föräldrar och skå ett av värst som virkar så vackert. Herre, lägg det in allt ditt hjärta. Vi tackar för Daniel och hans kone och för min egen kone Herre som vi som var för samma tjänare som många kvar. Och så ger vi också dessa vatten. Tack för det. Och säkert att du framvis detta värst intill to Herre självor. Teker dina bror hem. Men vi vet inte när. Och inte då så vet det en och en. Men tajt det har hänt så är det då. Och inte var glömt det här. Tack för det och tack för att vi kommer. Sitter stittler och
komma så långt runt. Vi är snart att få bådskap. Prisa över sitt navn i allt och alla det av. Amen. Amen. Så her som parten av hjertemål kom det enda over for å takke for okken. Og vi er Anja Hansen som teker opp og redigerer. Ronny Pettersson som teker seg av Leonon. Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesefer. Parten av hjertemål som har vært takkene som finner av YouTube om du leter etter ekte sjønvarsp. Og her som parten, han kommer eisen av å være lagt det her. Og han kommer eisen av å sende av Kristelig Kringvarsp. Så enda en affær, tusen takk for hesefer.